Og da sa jeg at det var litt artig å tenke på at de som vi instruerte på som gutteturnere, de kom nå med badnabadene sine til oss som fremdeles tok vare på ungene og var instruktører på dem. Det er jo litt artig å tenke på det da. Da lytter du til Sunnhordlandpodden, en podcast med fokus på å fremsnakke og heie på folk som brenner for noe her i Sunnhordland. Du som lytter vil bli bedre kjent med deg som står på som gründere i næringsliv, idrett og kulturliv. Målet mitt er at podcasten skal bidra til en fremsnakkingskultur, bulyst og økt kjennskap til alt det spennende som skjer i Sunnhordland. Vil du vite mer om podcasten og hvordan du eventuelt kan bli en samarbeidspartner? Sjekk ut sunnhordlandpodden.no. Og jeg setter stor pris på om du er med og deler podcasten med noen som du tror kan ha glede av den. Nok om det, her er dagens episode. Han er kanskje en av de sprekeste pensjonisterne på Stord. Han er en ildsjel og et forbilde for mange, og har betydd en stor forskjell i samfunnslivet på Stord i over 75 år. Han har fått både seniorprisen og kongens fortjenestmedalje. Velkommen til Sunnhordlandpodden, Christian Lunde. Takk skal du ha. Kan du gi oss noen harde fakta om hvem er Christian? Christian er en helt vanlig vikagutt. Født og oppvaksen, kan jeg si, på Vicho. Jeg har vel bodd hele livet mitt på Ås, men det var Vicho som var heimplassen til Christian Lunde. Og der har han vært alltid. Og når jeg kom nå til sjelsår og alder, jeg ble så stor at jeg kunne begynne på turn etter krigen, så ble jeg da turnhallen nede i sentrum min plass. Og i dag så har du både unge og barnebarn og oldebarn? Det har jeg, og oldebarn nummer 6 er kommet til verden nå, så jeg synes at det har gitt bra dette her. Jeg er 86 år. 86 år, ja. Hvis jeg lever helse, så blir jeg 87 nærmere bestemt. 13 oktober. Det er såpass, ja. Ja. Og jeg har jo spurt litt folk om litt sånn tips om hva vi bør prate om, og det er noen lurte på hva er dine beste tips for å få en frisk og god alderdom? Du bør være i bevegelse. Hvis du setter deg ned og bare lar året gå, da er det gjort. Du må være litt i bevegelse, og jeg sier til disse som jeg er i lag med, pensjonister og sånn, gå. Det er første betingelse. Så lenge du kan gå, så gå. Men det skal ikke gjøre litt øvelser der du styrker bein og rygg og mage og store slag. Personlig så tek jeg lite grann sånne knebøyninger og litt sit-up om kveldene, slik at jeg holder meg noenlunde oppegående. Det er noe mitt råd. Du må være i bevegelse. Ja, tror jeg er et godt tips. Ja. Du har jo en lang idrettskarriere bak deg. Ja. Og da skal vi prate litt mer om, men hvis du tar oss med først tilbake igjen da, til midten av 1930-tallet, når du ble født. 36 ble jeg født. Ja. Hva er dine første barndomsminner? Oi, jeg kvidde meg til å begynne på skolen. Fordi at jeg begynte på skolen i 43, under krigen. Og du vet at ikke hadde du skikkelige skoleveska, og mamma hun følte det til skolen motvillig. Men det gikk noe da også. Ja. Men hvordan var det å være barn under krigen da? Du, det gikk for så vidt greit. Vi hadde jo ikke så mye føling med krigen i grunn på Vicho. Det var en fredelig plass for å se det. Vi omgikk jo tyskerne ned på Vicho. Vi var vane med å se dem. Det var da noe tull eller tøys der. Selv sagt så husker vi jo at det var flyangrep og så og slag. Jeg var jo vitt til når de senket en vaktbåt ute på Vikafle, blant annet. Det var en av de tingene jeg hotta. Og historien går jo om denne store båten som var lastet med jeg tror det var synkemine eller ammunisjon, som lå inn i Evjo, som vi må bare være heldige, som vi fikk oppleve at de drog han ut. Og fikk han vekk, og hvis den hadde blitt bombastet hele Vicho-fore,
Så sånne ting så det der har jeg husket, men ellers så gikk det jo bra. Ja. Ja. På 1945 då startet du opp i stor turn- og idrettslag. Ja. Da var du 9 år. Hvorfor ble det akkurat turn? Ja, det var ikke så mange andre, det var ikke så mange andre idretter. Fotball og den slags var ikke kommet i farten enda, men turn hadde jo tradisjoner fra før krigen faktisk talt. Og når vi begynte, jeg får si med, jeg sier jeg og Lars Muggås, vi har jo alltid vært sammen, og vi begynte da, og far hans var jo gammel turner fra Voss, som ble instruktøren våres i lag med Thor Haugland, Jørgen Fadnes, Martin Tvedt og Bertinus Larsen, som var fengselsbestyrer faktisk da, så tok seg av oss, for, og da synes vi at vi ble tatt godt vare på av disse her, og sier jo at turneren lå veldig sentralt til for meg. Det var jo bedre til å gå rett ned batchen, så var jeg i turnhallen. Så, skal jeg si, det var min andre heim. Ja, hvordan var forholdet der når dere begynte å trene? Veldig bra, vil jeg si, etter forholdet. Du må jo se, sammenligner du med i dag, så tåler det ikke sammenligning. For vi måtte jo rigge opp apparat og svingstong, skranke og alt det der. Men det var lystbetont, vil jeg faktisk talt si. Og vi trente da tirsdag, torsdag, og så hadde vi det som vi kalte for ekstra trening. Og vi ble så passet at vi lerte litt og begynte å konkurrere og sånn, sammen med litt såkalt ekstra trening då på lördagarna och då var det att rydda salen för bänke för då var kino på fredag vet du ut med bänkarna och stövsuga upp med svingstång och detta här och så skulle det gärna vara kino igen med helgen då visst man var heldige så var det dans på lördagen då slapp att ta in igen då slapp med och köra in i en bänke då blev det stående ute men hvis det ikke det var dans då skulle det vara kino på söndag då måste man köra bänken in igen så enkelt var det men var inte rädd för umaken man ror nej och ganska bra jobbing ja gott jobba ja det var en som skrev till mig att det var svingstång och frittstående det var rätt på parketten. Ja, det var ikke så mye demping på den tiden. Nei, da var det ikke. Vi gikk på gulvet. Ja. Vi var heldige da, når det lei litt på, så fikk vi noen matte som vi kunne legge ut, som vi gjorde disse voltene på, som ikke skamslo oss. Men så skulle de gjøre avsprang i forsvingstong og greier, gjerne gjøre engelsmann og greier. Det var ikke så greit å havne på de mattene som var noe tunnere enn det de gjør i dag, skal jeg bare si deg. Ja, ble det noe knall og fall? Det hendte. Det hendte jo da. Men ikke noen sånne stygge uheld. Det ble ikke da. Hvor gammel var du når du gjorde din første sånn kjempesleng? Oi, ja. Og hva er en kjempesleng for deg som ikke vet da? Ja, en kjempesleng, da henger du etter nevene da, og så sveiver du rundt i store sirkler, rundt stånden, så enkelt det da. Og så hvis du slipper fremme da, så gjør du en engelskmann. Ja. Ja, så enkelt. Hva husker du hvor gammel du var? Vel, jeg må tenke at nå begynner 45, ja, skal jeg si, jeg var vel en, sier jeg var en 15 år. Ja. Jeg tror ikke jeg lyger så mye da. For da gikk jeg stående, vi måtte jo lære grunnøvingene først og fremst da, og når kjempesleng, det var jo en relativt stor øvelse for oss den gangen, og da var det kjempesleng som vi kalte for fremover og bakover med øve og undertak, nok den med øvetak, det var, da gjorde du engelsk kjempesleng, så var det en tysk kjempesleng. Hvorfor har fått det navnet da, sier seg vel at det var vel kommelig for det landet, skulle jeg tro. Men hvis du da svinger rundt stangen der, og møste taket på feil plass? Ja, da følte du da. Men du hadde jo mottaking. Der stod jo folk og passte på deg. Det gjorde jo da. Og som jeg sagt, jeg kan aldri, jo, det hendte vel at folk møste taket. Jeg får se gamle Muggåsen.
med katten for da, selv om ikke det ligger noe vondt, det var far til Larsen. Han mistet tak en gang i kjempesleng, tysk kjempesleng, han mistet tak i bak, og så forsvant han inn under noe bensje. Men det gikk bra. Han ødde ingenting. Nei. En har jo litt sånn ulike apparat i turen. Ja. Hva var favorittapparatet ditt? Ja, det var vel gjerne svingstong. Skanke, kanskje. Svingstong, skanke var vel da, ja, sprang, som jeg hadde også, gikk ganske greit. Men så kom denne velsignede bøylehesten da, og den var ikke god å ha med å gjøre, skal jeg si det. Det var vanskelig apparat. Det var vanskelig. Lerte det vel aldri skikkelig å turne bøylehest før jeg ga meg. Men vi hadde han jo med, selvsagt. Ja da. Ja da. Hva øvelser gjorde du på disse apparater da? Ja, hvis du tenker på svingstong. For eksempel. Ja. Nei, da var disse kjempeslengene med vending. Da, inn og ut ifra kjempe, inn til såle, som jeg kaller, sålesving, og ut igjen. Og ja, du gjorde såkalt spennhengt kjempesleng. Da gjør du det som en slags gjønnehukning, og så vrir du ut fremme. Og blir hengende, ja, jeg kan nesten ikke si det, det tekker på skuldrene. Og så etter hvert så lerte du engelsmann og avsluttet med engelsmann, og da slipper du i kjempeslengen fremme og blir stående. Hvis du gjør en fransmann blant annet, da gjør du kjempesleng forover, og da slipper du bak og roterer fremover. Det var vel ikke vanligt. Den eneste jeg kan huske som gjorde fransmann til avsprang var vel Jarle Nilsen. Ja, heller gikk det på engelskmann. I dag er episoden sponset av Stord Anlegg. En entreprenørbedrift med moderne utstyr og kompetanse for små og store oppdrag. Sjekk ut nettsiden stordanlegg.no for mer informasjon. Stort takk til Stord Anlegg for at de vil være med som sponsor for dagens episode. Og i 1960, da ble du norgesmester i lagturen, hvis jeg har lest det rett. Ja, var det 60? Ja, det er mulig. Det var jeg på 60-tallet, ja. Ja, en eller annen gang der. Ja. Hvordan var det? Jo, det var helt greit. Det var Lars og min bror Leif og meg, som da reiste til Sarpsborg. Og da var norgesmesterskap, vi startet i klasse B da. Og der vart med meister då som sagt och ja men syns det var svårt där i den tiden men man får lov att säga då. Ja för hur fungerar det med lagturn då? Då är det Jo då summerar de samman på poängsummorna dina. Du vet du turnar ju sex apparat och så får du poäng och så lägger du samman och så så summerar det hvordan du ligger an i forhold til de hinne da. Ja. Ja da. Vil du si at det da er høydepunkt i karrieren, eller har du andre? Ja, du må vel si det. Men vi startet jo også i lagkonkurranser i Norgesmesterskap på landsturnstevno. Og vi begynte i Halden, og da mener jeg var i 1954. Så tidlig. Da stilte vi med åttamanns tropp, og da husker jeg vi ble nummer fire. Vi slo Haugesund, da var jo svært bare da. Men så, landsløstene var jo hvert fjerde år. Så neste gang vi startet, da lurer han på om det var i Bergen, og så var vi på Gjøvik, og da ble vi nummer to. To andre plasser der på landstundstevnet på tropp. Og der er det slik da at du kjører en troppskonkurranse eller en gymnastikk-tabell med innlagt vanskeligheter, og da er alle sammen, og så deler de troppen i to, og så turner da noen svingstong, andre ringer, alt dette som de var gode i det forskjellige apparatet, og så går vi videre til tredje avdeling, der hopp,
og matta. Og da summerer de sammen. Da sitter dommere på hver stasjon der og vurderer deg, og så legger de ihop. Så der hadde vi flere andre plasser der. Et relativt oppegående turnmiljø rett og slett på Stord. Du, turnmiljøet på Stord har alltid vært godt. Jeg må si det. Og da når jeg vokste opp, da var det veldig bra miljø. Vi hadde mye gode turnere. Med, ja, hvor mange kretsmesterskap vi har sank en, det kan ikke jeg si, men det er ikke få. Og Lars for eksempel er den av seniorene som har flest, tror jeg da, kretsmesterskap. Jeg personlig har vel tre, men så kom det jo folk etter oss, og selvsagt det ble bedre og bedre enn oss. Da må man få lov å si. Men vi gav jo av våres lærdom og rønsla til disse som kom etter oss, selvsagt. Så vi hadde et veldig godt miljø, jeg må få lov å si det. Ja. Ja. Hva er de beste minnene du har da, ifra den tiden? Ja, hva skal jeg si? Jeg synes da at når vi ble såpass gode, at når vi begynte å drive med konkurransen og få reise på treningsleir, da var jeg grunnsvært. Da reiste vi til Horten, husker jeg, på treningsleir om sommeren der da. Og der fikk vi jo lære litt mer enn vi kunne få lært hjemme. Og for å sitere Thor Haugland, som var formann i turngruppen, ja, nær sagt, så lenge jeg kan holde det. Når vi skulle reise på treningsleir, det er noe jeg aldri kommer til å glemme, jeg dreier det frem mange ganger. Han brukte litt sterke ord da, når han sa han gav Nobel i dag, at om vi ble Norgesmester, bare vi oppførte oss, sa han. Og akkurat da der, har vært nesten et ordtak i turngruppen på Stord. Det har alltid vært et godt miljø, vi har oppført oss, ikke noe tull. Men har du noen artige historier da, fra turnlivet? Og sant. Du, som passer seg i en podcast? Jeg vet ikke. Jeg kan ikke si så mye utifra min egen, jeg har ikke noen direkte sånne opplevinger, vil jeg si, men jeg husker godt at min kjære bror Leif, han var litt uheldig når han skulle gjøre en araber salto på matta, og datt ned og brekte begge håndledd. Og såpass, ja. Ja, og da var nett før han skulle reise til Trondheim på landsturnstevne. Han kunne ikke være med og turne, men han stilte med to gipsa armer og diverse sånne der gipsruller, så han tok på etter hver så de mjukna opp. Det går nesten gjetter om han når han gjorde dette her. Men personlig, jeg vet ikke om jeg kan si noe som er hotta spesielt. Det skal godt gjøres etter så mange år. Så har du vært mange år som instruktør. Startet allerede i 1958. Ja, da ble det mer eller mindre slutt på konkurranseturen. Men jeg har jo i alle dager hatt gutteparti som jeg lagde tabeller til og som hadde oppvisning sånn som juleoppvisninger hvert eneste år, men så lagde jeg jo tabeller til de der jeg var instruktør på kretsplan, slik at jeg hadde ikke bare mine egne da, men jeg samlet jo gutter fra hele kretsen til en sånn felles oppvisning på kretsturnstevna. Der hadde jeg i mange år. Men hvis jeg tenker meg om noe, da spørsmålet du kom i sted, noe som jeg hotta, det var da at et år som så hadde jeg var hovedinstruktør for herretroppen på landsturnstevne i Kristiansand. Og da måtte jeg jo reise rundt i distriktet da, og instruere instruktørene som igjen skulle instruere sine gymnaster. Og så var det jo slik at når dagen kom da, så hadde vi felles oppvisning da, på stadion i Kristiansand.
Så det var ganske stort i grunn å få et sånt tillitsverv som da. Må jeg si. Ja, det må jeg si. Har du tall på hvor mange gutter du har trent opp gjennom? Nei, det er vanskelig. Men jeg sa her, etter jeg fikk denne her seniorprisen, så måtte jeg jo si noen bevingede ord i kulturhuset. Og da sa jeg at det var litt artig å tenke på at de som vi instruerte på som gutteturnere, de kom nå med badnabadene sine til oss som fremdeles tok vare på ungene og var instruktører på dem. Det er jo litt artig å tenke på det da. Ja, det er litt imponerende. Ja, ikke sant? Det vil jeg si. Ja. Så du har rett stått på som instruktør i en 2-3 manns alder nesten? Du kan si det slik. Du kan si det slik. Men vi er jo blitt velsignet med en god helse. Det er jo det det snakker om. Og så må du ha interesse for det du baller med, selvsagt. Ja, hva har det betydd for deg da, å være med på en sånn måte? Ja, jeg må jo si da at når jeg tenker på hvor godt jeg har klart å holde meg kroppslikt, så må jeg jo tilskrive bakgrunnen fra turn da. Men etter jeg var ferdig som turner, konkurranseturner, så var jeg gjennom håndball også. Spilte jo en 150 kamper forstått i håndball og var med der lenge. Så spilte jo både jeg og Larsen fotball på Teachers United, så det så flott hette. Der var vi aktive med, vet du. Klart. Ja, så turen la et grunnlag for resten av idrettskarrieren også, da, på en måte? Vi har nå vågt å stå frem, både Lars og meg, og sagt at turn er grunnlaget for all idrett. Da våger jeg å påstå, altså. Og det er jo flere av disse store idrettsfolkene våre, både skihoppere og fotballspillere, som har hatt en bakgrunn i turn, og lovpriser den opplæringen de fikk der. Du får jo gratis litt av hvert der. Du får styrke, du får smidighet, du får balanse, du får styrke, ja, og alt dette her. Da får du inn med turntrening og altså. Og da kan du omsette i de andre idrettene. Så det er et lite tips til folk å sende ungene på turen først, og så kan korrekt. De heller... Ja, da vil jeg våge påstå. Samme hva idrett de begynner med etterpå, så har de godt av å få en opplæring i turen. Det er det med disiplin lærer de disse små, for all del, og vet at sånn og sånn skal det være, her gjør vi slik og slik, og det er mange som har kommet tilbake som foreldre, og lovpris dette som har gjort, så det viser da at de har sett pris på den opplæringen de har fått i turen, altså, det må vi få lov å si. Ja. Og nå i desember 2022, så lar dere opp som instruktører. Ja. Jeg forstod det da i aviser. Ja. Hvordan føles det? For guttene. Ja. Ja. Hvordan føles det? Det er litt merkelig, tok. Nå var det med å gå ut sånn der, men en annen ting er da at det er noe greit å ikke ha det ansvaret også på deg. Så nå er det gubbene nå som jeg får satsa på å være i lag med. Ikke minst å være i lag med sosialt. Ja, for gubbetrimmen, hva er det for noe? Ja, hva er gubbetrim, tror du? Ja, hvordan ser det ut? Jo, der teker vi vare på skrotten på en litt sånn der forsiktige måte. Vi kjører med gymnastikk, med tøyning og styrketrening ikke minst. Vi går da fra fotsolene og oppover og styrke både ankler og legg og lår og bakende, og så teker vi buk og rygg og alt, og tøyer ut der. Og så leker vi oss litt til slutt med litt ballspill og litt sånn, så vi må jo ha det litt gøy jo, vet du. Og da viser seg at dette setter de pris på, og når de svetter litt i ansiktet når du går ut ifra hallen, så synes du da at du har gjort det bra. Ja, hvem er det for? Er det åpent for den som vil, eller? Ja, for all del.
det er ikke noe aldersgrenser der, hverken opp eller ned, men de som begynner er godt voksne. Jeg må få lov å si da. Og sier ja, fra 50 år og oppover, og det er jo folk der opp i 90 år som går på dette gubbetrimmet, og på Lars for eksempel, der er jo eldste mann godt 90 år. Ellers så ligger de litt under da hos meg, men 50-60 års alderen, oppimot 70, litt pluss der. Så, ja, godt voksne. Ja, og det er på Vikahaugen? Ja, jeg er på Vikahaugen. Jeg har mine det, og Lars han har sine på Høstaskole. Ja, hva dager er det? Ja, jeg har mandag og onsdag, og Lars han har mandag og torsdag. Ja. To dager i vekken. Ja, høres bra ut. I tillegg så leste jeg at du har tatt idrettsmerke rimelig mange ganger. Ja. Har du tall på det? Ja. I fjor tok jeg idrettsmerke for 65. gang. Det er såpass, ja. Ja. Jeg begynte vel da når jeg var 18 år, og da fikk du lov til idrettsmerke da. Og jeg har vel tatt det, med unntak av to ganger, mener jeg, så har jeg tatt det hvert år. Og det hadde sin grunn i dag at den ene året hadde meg en tur til sjøs, da ble det ikke noe, og så var jeg i militæret den andre gangen. Så da har jeg ikke fått full fana der, altså, men 65 ganger, så får man jo se hva det har vært etter i år. Ja, for hva er det som ligger inne i da? Idrettsmerket? Ja. Jeg vet ikke om jeg skal si at grunntanken med å ta idrettsmerket er vel da at de skal trene litt gjennom året, og så går de da på idrettsplassen, og så avlegger de prøvene da når det er utlyst idrettsmerketaking der oppe. Og da går du gjennom styrke, det er kulestøt eller diskus eller noe sånt, så det er stille lengde, for eksempel for spenst, og så det er 60 meter løp, og så er det da liksom så de venter lengst mulig med det utholdenhet. Tidligere, da vi var i den spreke alderen, da måtte du gå eller sykle eller noe sånt, en mil. Du måtte gå en mil. Men nå er det altså 5 kilometer nå, som er utholdenheten for oss, og det må du gå på 10. Så du må gå gjennom de forskjellige gruppene av øvinger da, for å få dette mer. Hva er kravet på 10 nå når du er såpass voksen som du er nå? Nå kan jeg springe på 14 sekunder, nå og der omkring. Men det begynner på 8,6 når du var den spreke alderen. Men det er det du blir til med lengre tid kan du bruke. Ja. Ja. Og på den 5 kilometer, sa du? Ja. Hvor lang tid bruker du på den nå da? Jeg går 5 kilometer på en cirka 45-46 minutter. Og da går det fra Møllebru og inn til Grind og i Rønavik og tilbake igjen. På fine nye turstien man er inne under der. Det er Tjongen som har sagt at det der er da 5 kilometer frem og tilbake, så må man bare tro det. Ja. Sånn er. Litt tilbake igjen til dette med trening av barn og unge da. Jeg bare lurt på, har du sett noen forskjell på barn og unge i dag sammenlignet med sånn som det var før, sier for 50 år siden, når dere holdt på? Jeg tror jeg kan si det med disiplin. Det ser ut som at ungene får lov til å gjøre mer i dag uten at lærere og fører setter ned foten. Da når vi begynte, da var jo John Fadnes, som er far til John Heine Fadnes, som driver forretning nede på senter i dag, han var den som tok seg av oss i gymnastikk. Og da skal jeg si deg at da var det oppstilling og indeling til to og høyre og venstre om å marsjere og så videre, og avdeling holdt og alt dette. Og da altså lærte vi disiplin til de grader, men det har de ikke inne i dag, altså det er mer løsloppen, så der måtte vi sette ned foten, som tidligere nevnt der.
og si, sånn skal vi ha det her, og sånn og sånn. Så det var, var noe mer disiplin og litt strengere da, når vi begynte, jeg vil si det slik. Ja. Det kanskje litt mer dataspill og skjermer i dag også enn når dere var unge. Jeg visste ikke hva det var en gang. Hadde ikke peiling. Hadde ikke peiling. Men jeg saknar jo, i grunn det der med tørn, at de viser lite tørn i dag, da har du jo selv sett, det ikke mye tørn å se på fjernsyn for eksempel, så jeg vet ikke hva jeg skal si. Hva så gjør jeg da? Nei, det vet ikke jeg. Da et spørsmål. Det kunne godt vise litt mer av den edle sport i fjernsynet, vil jeg si. Absolutt. Ja. Jeg har faktisk noe hørt rykte om at du av og til klær deg som klovn. Ja, da balte jeg med i mange år, for tørn jo en alvorlig idrett, må jeg si da. Ja. En alvorlig idrett. Og da tenkte jeg, hva om jeg mjuker det opp litt og har en sånn der komisk innslag? Og da lagde jeg meg, jeg og Kono, hun var med på laget, og lagde oss et kostyme som jeg brukte. Og så var det Øyvind Haugland da, som sette navn på meg. Da var Krilu. Og da jeg blitt hettende. Og da, altså, inni Mjødde og de forskjellige oppvisningene, begynte på juleoppvisningene i Tørnhallen, inni Mjødde og de forskjellige, så kom Krilu inn da, og så kjørte han skranke, eller svingstong, og den slags, med alt det ablegøyer som han fant på, datt ner og i det hele tatt og ramla og ja, og da lo folk og da klappte de og hadde det kjekt og da jeg vil si, det går jo gjetor om Krilu og den der klovn, da han var oppegående til han var, var han 65 år når han liksom la masko og kostyme ifra seg på gulvet oppe i den nye idrettshallen og takka. Men jeg har holdt på i mange år. Ja da. Men det må sies at jeg slo meg aldri. Det gikk fint. Mange lurte på hvordan jeg klarte å gjennomføre uten å skamslå meg, men takket være en god grunntrening så gikk det bra. Men jeg kan jo si da, vi snakket om å ha god helse, og i fjor, nei, nå begynner det å bli det må bli 21, da fikk jeg et eller annet i hovedet. Jeg var på sykehuset, 113 da, svulst på hjernen. Det er såpass. Ja, og sant. Ja, ja, det var beregnet. Det var Haukeland neste. Og nærmere bestemt, det var den 14. april, da ble jeg kjørt, broderen kjørte meg. Det var ikke verre da, jeg satt jo, det var ikke noe babu, og en ambulanse. Nei, jeg ble kjørt til Haukeland, og det tok de imot meg. Og jeg ble operert, altså, hva skal jeg si, den 16. april. Og, men et par dager etterpå så tok jeg den der pasientbussen hjem til sykehuset. Og da det er obligatorisk du må inn til rehabilitering. Da jeg ble varende en måned. Men denne svulsten var god arter. Den var god arter. Og takket være meg, så de sa der oppe, både leger og sykepleiere, takket være min gode fysikk og gode helse, så tok jeg meg veldig snart inn igjen. Jeg hadde aldri hatt noen som hadde tatt seg inn igjen så snart etter en sånn operasjon, så da de ble vittnet til her. Mm. Og det er også noe med det der å være i noenlunde god form. Altså, da hadde i hvert fall jeg igjen for der, etter det de sa. Men det må jo føles ganske skummelt å få en sånn melding om at du har fått en svulst på hjernen. Ikke sant? Ikke sant? Det var jo litt av en beskjed å få da. Kunne jo være gode øvondarter, ikke sant? Og hva da? Mm. Ja, jeg kan ikke slutte her da. Så enkelt det da. Altså det er mange gode grunner til å holde seg godt i form da. Ja, jeg vil si det. Jeg vil si det. Så hvis noen har lyst til å komme i bedre form, så er det å ta turen på den gubbe-trimmen? Ja, du må bare tenke seg.
Og jeg kan godt sitere han, Torbjørn Agdestein. Han jo en av våre proff fotballspillere, han har jo spilt både i utlandet og hjemme, og han hadde sine barneår i Tørnhallen hos oss. Og han sa, han ungrer ikke på en time, da der hadde han gått av i sin karriere som fotballspiller. Det har han aldri lagt skjul på. Og jeg har sagt det også, etter, jeg begynte jo å spille håndball, som sagt, og på 150 kamper, jeg sier noe sånn, cirka da, så var jeg ikke skadet. Nei, sant. Jeg var ikke skadet, og i dag hører du jo, det hører jo med til dagsorden, at halva laget er nesten ute på grunn av skade. Enten det er noe leddbånd, eller korsbånd, eller hva det måtte være. Ja, men jeg var ikke skadet. Og da sier jeg, hvorfor? Jeg hadde da bakgrunn inn turn, og da er det mange som har sagt ok, takket være. Og da må du bare tro. At fingrene står litt i hutt og i vær, da er noe greit nok, at de stua og så slag, men da lever jeg med. Nei, jeg kan jo slå tilbake på et rikt liv, for å si det slik. Og da når jeg var til Kjøsso, for eksempel, så prøvde jeg å holde meg i noen lån. Jeg lagde meg en liten håndskranke. Jeg gikk til tømmermannen og fikk lov til å jobbe der, og lagde meg en liten håndskranke, og gikk litt frittstående oppe på luke, hvor det er, og i det hele tatt. Og så kom jeg i marin da, og da lå vi blant annet 3 måneder oppe i Trondheim, og da meldte meg inn i Trondheim turnforening. Og da fikk jeg være med der og trene. For faken heller, så går der og tuttler og ikke har noe å gjøre. Nei, jeg kjente jo tilfeldigvis noen som turnet der oppe fra før, så nei, det var helt greit. Og da reiste jeg hjem, og da tok jeg et kretsmesterskap faktisk, da, mens jeg var i marinen. Såpass, ja. Ja, så jeg har prøvd å holde meg noenlunde hele veien. Og så har jeg jo vært heldig. Jeg har holdt vikt, og jeg har ikke lagt meg ut og har da å slite med. Og bare da. Er det på grunn av trening da, eller er det? Du, jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Det ligger vel litt til grunn da, men da er vel legning, og det ligger gen ut og går her. Men du har jo ikke spist på McDonald's hver dag sikkert heller? Nei, jeg har ikke da. Jeg lever helt alminnelig. Ja. Men hvis du tar litt og forteller litt om utdanning og jobb og sånn, hva har du gjort der? Jeg begynte når jeg var ferdig på skolen. Begynte jeg i lære. Jeg begynte på Lærviksveis, faktisk når de var nede i Evjo. Og da var jo på 50, skal jeg si 1951. Så var jeg der et års tid, og så begynte jeg i lære på Kjøttøyen da. Og gikk da på, som maskinmontør i utegjengen, som jeg kalte det derfor, og der tok jeg fagprøve, og samtidig som jeg gikk i lære, så gikk vi på kveldsskolen. Da var jeg vel, ja, skal jeg jamstille det med yrkesskolen i dag, da måtte vi ha for å få fagbrev, og da gikk jo greit. Og så hadde jeg, som jeg nevnte i sted, hadde en tur til Kjøs i all beskjedenhet, og så gikk jeg på gymnastikkskolen i Oslo, og så var jeg lærer på realskole og gymnas. Jeg delte posten der på de to skolene. Jeg var der ute i 11 år. Men jeg hadde ikke noe pedagogisk utdanning, så jeg fikk ikke fast tilsetting, så jeg kutta der. Og så begynte jeg som fritidsleier ute på Kjøttøyen da under Statfjordtida, og da når det virkelig var mye utlendinger der ute. Så jeg var mye i lag med finner og engelskmenn og jugoslaver og alt det der, og der arrangerte jeg da fotballkamper og bingokvelder og forskjellig sånt for å holde de noenlunde aktiviteter. Men så kom den der smellen. De fikk ikke Statfjord B. Ja,
Då blev jag så jobba. Jag jobbar ju på personalavdelningen då. Då blev jag sett ut på svejsekurs då. Och för de skulle behålla oss där så fick de pengar ifrån staten till att hålla oss på jobben där. Och då fick jag ett tillbud då om jobb på Stavanger Rörhandel. Och en kompis av mig som jobbade så spurte han, vill du fortsätta att svejsa när du är färdig på svejsekurs eller vill du ha jobb på Stavanger Rör? Då började jag där, det var en gång på 70-talet, och det blev varande i 21-22 år till dess att jag kuttade ut och blev pensionerad. Och det var en arbetsplats och var väldigt käck. Du värld. Men vad har du brukt pensionisttiden till? Oj, jag har fiskat mycket. Ja, för jag sitter att du är en sån fiskeentusiast. Ja, jag måste säga det. Och jag fiskar mycket, det må jag få lov att säga. Och det var många som sätter pris på fisken så jag kom hem med. Men i det sista så har det inte blivit så mycket akkurat där. Men så har jag startat ett uttal av fiskekonkurrenser då. Och det är käckt, syns jag, att vara med på det och komma ut och träffa kompisar. Och så är det alltid det spänning med detta här då. Bevara mig väl. Kan du avslöra, hur är de bästa fiskeplatserna på Stor? Oj. Ja, du behöver ju gå långt ut i Forvicio för att finna en svårt god fiskeplats ut förbi Hugglahammar. Och hvis du vill fiska sej, så är det en god sej, men man kallar det för nyleito. Och ja, där kan du få otroliga mängder med sej. Och lite närmare Hammaren så kan du få lyr, men runt Hammaren och där ute är det en god fiskeplats. Och så kan du ta dig en tur lite ner i Bömlafjorden då, ner till Vallebrottet. Och Tråvåsskallen, så det är där fiskar du också sej. Så det behöver inte gå längre än dag. Men självsagt, när du för runt omkring på fiskekonkurrens så må du finna andra platser. Och då är det instinktet ditt som gör det, hur du ska fiska, än inte något mer än det. Nej. Vad är den största fisken du har fått då? Oj. Ja. Jag har fått en kveta på 25 kilo. Och det är väl en gång i livet du får en kveta, kan jag tänka mig. Och när du snackar om stora fisk så är inte en torsk på 20 kilo så stort när du tänker hur stor fisk torsk de får norranför. Men det har jag fått 20 kilo. Men jag har fått en sej på 20 kilo. Det är stort. Det är stort. Och hur fiskar de? Och så fick han oss med att sätta stora ögon så säger det är den största sejen jag har sett. Så. Jag är god sej. Men den fick hos mig. Och sen lyr på 10. Dag är stort. Det hörs inte så stort ut, men till lyr och vare sig det är en stor fisk. Ja då. Ja då. Så hade du varit lite nord för här och fiskat i Rødlandshaga och snackat om. Ja. Före vi startade upptaket. Ja. Var fiskar du där? Rødlandshaga och i Vattnaelvo. Den älvo som kommer ner till Ådlandsvattnet, där har jag nästan vuxit upp. Jag började inte så gamla karen, jag började inte där. Men jag har fiskat helt i fjor, tänkte jag, fortsatt där uppe. Men då fiskar du ju öre. Ja. Och jag måste säga då att jag är inte akkurat den stora entusiast när det gäller laxafisk och så. Men jag reste kvar höst, inte enes, och fiskade i älvor där inne. Och där var det lax och öre där jag gick på. Och där syntes det var väldigt käckt att fiska med stång och mack. Opp genom älvarna där har jag haft mycket glädje av i grunden. Och så har du varit engagerad i vännerlaget för parken. Ja. Har jag sett. Ja, där må jag få lov att säga. För parken var ju faktiskt, ska jag säga i förfall. Han såg ut, det vaks över allt. Och då var det väl brodaren min redare som var den stora pådrivaren som dugnadschef och jag och han och diverse andra har gjort mycket arbete uppe och hur många träd mellan ner och i det hela att där vågar jag inte att säga men parken den framstod ju som ny. Man får mycket skryt i etterkant
for arbeidet som gjort der oppe, og nå har vi lagt nye stier. Du kan faktisk trille med rullatorer og ja, kanskje med rullestol også for en del på disse veiene som har gruset og stelt. Så, og når jeg ser hvor mye parken er brukt ut av barnehagene, så må jeg si da at jeg synes man har lagt ned et stort arbeid der oppe. Og vi er jo oppegående enda den, i parkvenene, da er vi jo. Så med jamne mellomrom så har vi dugnader der oppe, så vi putler på. Ja. Har dere fått noe støtte fra lokalt næringsliv? Ja. Uten at jeg kan si hvem og sånt, så har vi fått mye støtte fra forskjellige og hjelp. Og oppe i tribunen der er det oppsett en ja, tavla med navn på de som har bidratt. Men kommunen, de er ikke med på laget når det gjelder parken. Ja, de har hjulpet oss lite grann med å gruse litt veier og sånt, men man må ha kommunens velsignelse til å gjøre dette. Og således har de spilt på lag. Ja da, den skal de ha. Men ikke økonomisk. Fronta, da må jeg bare få lov til å framheve at de har hjulpet oss mye. Tusen har vært fantastisk. Han har hjulpet oss med maskiner. Og kjørt til oss stein som vi brukte å mure steingarer med. Det bringte de på plass og kjørte grus til oss når vi skulle lage disse stiene. Og i det hele tatt, det har hjulpet oss mye. Hva betyr det for motivasjonen da, at en får sånn god hjelp? Ja, det kan skjønne at det inspirerer, vet du. Det helt sikkert også da. Og som jeg nevnte, når du ser hvor folk bruker parken, så jeg får lov til å sitere Johan Belsvik. Han sa, den fineste plassen på hele Vikjo er parken, nå sier han. Så det er jo en fjør i hatten for det som har puttlet på det oppe. Ja, absolutt. Du er engasjert i pensjonistforbundet på Stord? Ja da. Der har jeg vært medlem i, ja, i mange år i grunnen. Og der er jeg med i styret. Og den rollen som jeg spiller der er jo mer beskjeden. Jeg reiser ikke så mye på møter og sånn, men jeg tar meg over møteverksomhet da. Jeg leier møtene. Jeg prøver å være med på og så finne folk som kan være med og snakke til oss. Og fortelle oss om saker og ting. Og så leier jeg som sagt, møtene, skaffer musikk og den slags. Og det er jo helt enestående å ha disse musikerne med seg på lag. Som, ja, det er jo dugnad det snakker om, og det, den skal de ha. Altså, de stiller opp uten noe vederlag og koser seg i lag med oss andre. Så når etter vi fikk noe Lærvikstov og noe, så er det jo lett tilkomst og i det hele tatt. Så det holder vi til i dag. Hvor ofte har dere samlinger? En gang i måneden. En gang i måneden. Du nevnte jo i starten her at du har fått forskjellige priser, blant annet den her seniorprisen som du nevnte. Ja. Og så har du fått kongens fortjenestmedalje. Ja. Hvordan føles det? Det er jo stort da, vet du. Så jeg må jo si at det der kom så overraskende på meg, jeg forstod ingenting. Og da skulle vi åpne Lærvikstoret da, den gangen. Og der kom det jo både ordfører og litt, og hver skulle åpne et her. Men om det veis da, så sa han da at det var en kar som skulle ha en pris, ja. Ja vel, jeg hadde ikke peiling, men så begynte han å si det at det vedkommende, han hadde vært med i idrettslaget i turngruppen i 75 år. Og da begynte jeg å spisse ørene, hvem kan det være da her, uten meg selv? Og da kom det frem der, og ja, da fikk jeg høre at jeg hadde vært med på mer og mer, jeg syntes det var voldsomt. Men det kom så overraskende, men selvsagt, det var jo stort. Og så fikk vi jo reise inn og helse på majesteten. Ja, du var på audiens. Ja, og da var Bjørn Arvidsson,
han var med meg, så vi steppet opp på slottet og fikk ta både majesteten og kona I hånda. Og I det hele tatt, det var en stor stund da. Ja, det var det stas. Det var en oppleving da. Fikk du prate med han litt om turen, eller? Nei, fikk ikke prate med han. Men det var såpass han kom inn og sette seg med bordet på siden av oss der, så jeg hadde øyekontakt, men ikke noe mer da. Ja, nei, jeg fikk ikke prate med han dessverre, for han hadde ikke tid til det, det var mange. Ja, sant. Ja. Ja, ja. Ja, men det stas da, og velfortjent. Jo, det noe løy med da. Den der seniorprisen, hva ligger I den? Ja, da summerte det vel sammen alt dette som jeg har vært med på da, det stort sett det samme. Alle de år jeg har vært med I turen og alt dette her, så summa summarum, så fant jeg vist ut at jeg skulle ha denne prisen da. Ja, og det kommunen som deler ut. Det kommunen. Ja. Men så fikk jeg bare jo fått en sånn der, jeg husker nå ikke alt dette, men fikk en pris, jeg og Larsen også, der ifra Kvinner av Sparebank hadde noe forsøk, så vi fikk en pris, enten en innsatspris eller noe så og slag. Jeg kan ikke huske det så vel. Nei, men det viktig å bli satt pris på da, dere som har gjort en så stor innsats. Jo da, for all del. For all del. Og så fikk jeg et spørsmål fra en lytter da, som lurte på hvordan du klarer å se positivt på alt. Ja, jeg har jo, jeg må jo få lov å si, jeg har jo aldri vært negativ. Jeg har jo ikke da. Og, men en annen ting da, at i og med at du har vært med så lenge, så må du være klar over at det noen som har vært hjemme, og jeg har jo en kone, og jeg har hatt den I 65 år, Og hun har låta se meg gå hjemme til for mange ganger. Og uten at hun spilte på lag, så hadde ikke dette her jeg. Men I sine yngre dager så begynte jo hun også I turn. Og var med I de årene før vi ble etablert og fikk unger og greier. Så, men hun så optimistisk på det, hun også, og lot meg gå. Og all den tiden kunne jeg komme hjem I god behold etter treningene og sånn, så gikk det jo fint dette her. Ja. Ja, det viktig da, ha en god kone. Ja, for all del. Og hvis kone sier da at nei, nå må det være slutt, du kan ikke gå ut for vi har unger og vi har alt mulig sånn, ja. Ja, da går det ikke da. Så enkelt. Til slutt, hva vil du si det beste med å bo på Stord? Jeg vil jo si da at idrettsmiljøet på Stord har jo blomstret hele veien. Og hva du har balt med, så har du jo fått, ja du har spilt på lag med både kommune og alt mulig skoleslag. Og jeg må jo få lov å si da at Tørnhallen har jo vært en arena hele veien. Ikke nok med da at vi vokste opp som turnere der, men I året etterpå da, så har jo pensjonisten og de hatt turnhallen, og ja, de disponerte jo turnhallen, kan du si, helt til dess at han ble selt, og da datt jo hele botten ut av det der. Der. Men det lå så sentralt til, det har jo vært positivt. Du slapp de store avstandene for å gå, enten om han på trening eller hva det var. Og du må jo tenke på at Tørnhallen var jo der vi gikk på kino, og bare da, og ha det så sentralt til midt nede I byen der, kinoene og dansene og alt det der. Så jeg vil si da at Tørnhallen har vært arena for litt akkurat. Ja, det har vi tro. Ja. Ja, men da sier jeg tusen takk for at du tok turen I studio her. Ja. Og så ønsker vi lykke til med alt, både fisketurer og ting som du skal til med. Det jo skal vi til Fitchup og fiskefestival. Ja, stemmer. Ja, Bjørn Arve stiller som mannskap. Det blir bra. Ja. Takk for at du lyttet til dagens episode av Sunnhordland-podden, og har du lyst til å gi en tilbakemelding, så det kjempestas om du sender en melding, enten til meg eller til gjesten som jeg hadde med meg I dag. Det alltid inspirerende å høre fra deg som har lyttet til episoden, hva du synes,
Har du lyst til å gi podcasten en vurdering i Apple Podcaster eller noen stjerne på Spotify, så setter jeg også stor pris på det. Og har du kritikk og konstruktiv tilbakemelding, så er det jo kjempestas om du sender en e-post til for eksempel post@sunnhordlandpodden.no. Og hvis dette var første gangen du lyttet til podden, så håper jeg da at du har lyst til å sjekke ut flere episoder i arkivet. Det er så mange gode folk fra Sunnhordland som har vært innom studio og delt om det som de brenner for. Og jeg håper da at du har lyst til å slå følge med podcasten i sosiale medier. Du finner oss på Instagram og på Facebook. Det er også veldig flott om du har lyst til å sende inn ønske og tips om personer som du mener bør være med i podcasten fremover. Da ønsker jeg deg en fin dag, og så poddes vi plutselig igjen hvis alt går etter plan. Podcasten produsert av Kjetil Fyllingen.